De tre kongsdøttere i Berge det blå. Det var en gang en konge og en dronning som ingen barn hadde, og det tok de seg så nær av at de nesten ikke hadde en glad stund. En dag sto kongen ute i svalen og så ut over de store jordene sine og alt han eide. Det var nok og vel så det, men han syntes ikke han kunne ha noen glede av det når han ikke visste hvor det skulle bli av det etter hans tid. Som han sto der og grunnet, kom det en gammel fattigkjæring som gikk og ba om litt i Guds navn. Hun hilste og neide seg og spurte hva som feilte kongen siden han så så uglad ut. «Det kan ikke du gjøre noe ved, min gode kone», sa kongen. «Det nytter ikke å fortelle deg det.» «Ja, det tror enda henne det», sa kjæringa. «Det skal ofte lite til når lykken vil.» «Kongen tenker på det han at han ingen arving har til land og rike. Men det trenger han ikke å sørge for.» Han skal få tre døtre med dronningen sin, men han må akte dem vel, så de ikke kommer under bar himmel før de blir 15 år gamle, ellers kommer en snefloke og tar dem. Da tiden kom, fikk dronningen et vakkert pikebarn. Året etter gikk det like ens, og tredje år også. Kongen og dronningen var så glad at det ikke var måte på det, men så glad kongen var, husket han enda på å sette vakt for stuedøren, så prinsessene ikke skulle slippe ut. Da kongsdøtrene vokste til, ble de både vakre og vene, og godt og vel hadde de det i alle måter. Det eneste var at de ikke fikk komme ut og leke seg, de som andre barn. Men alltid tagg og ba foreldrene, og vakten, så nyttet det like lite. Ut måtte de ikke før de var 15 år gamle alle sammen. Så var det en dag, ikke lenge før den yngste kongsdatteren skulle fylle sitt 15. år. Kongen og dronningen var ute og kjørte i det gode været, og prinsessene sto i vinduet og så ut. Solen skinte, og alt sto så grønt og vakkert at de syntes de måtte ut. Så tagg og overhengte de vakten alle tre, og ba at han måtte slippe dem ned i haven. Han kunne selv se så varmt og vakkert det var. Det kunne da aldri komme vintervær en slik dag. Ja, han syntes ikke det så likt ut til det vaktmannen heller, og når de endelig skulle og måtte ut, så fikk det vel gå, sa han. Men det skulle bare være en ørliten stund, og han ville selv være med og passe på dem. Da de kom ned i haven, sprang de både høyt og lavt, og plukket favnen full av blomster og grønt, det vakreste de så. Men som de skulle til å gå inn igjen, fikk de øye på en stor rose som sto borte i den andre enden av haven. Den var mange ganger vakrere enn alt det andre. Den måtte de endelig ha. Men med det samme de bukket seg og skulle ta rosen, kom der en diger, tett snefloke, og borte var de. Det ble stor sorg over hele landet, og kongen lot lyse opp på alle kirkebakker at den som kunne frelse prinsessene skulle få halve rike og gullkronen hans, og hvem av dem han ville til kone. Det var nok av dem som ville vinne et halvt kongerike og en prinsesse på kjøpet, så det reiste ut både fornemme og ringe til alle landsens kanter. Men det var ingen som kunne finne kongsdøtrene, eller så meget som få spurlag på dem. Da nå alle de store og høyeste i landet hadde vært ute, var det en kaptein og en løytnant som ville i veien å prøve seg. Og ja, kongen rustet dem ut både med sølv og gull og ønsket dem lykke på reisen attpå. Så var det en soldat som bodde sammen med mor sin i en liten stue bortenfor kongsgården. Han drømte en natt at han skulle ut og lete etter prinsessene han med. Om morgenen sanset han ennå det han hadde drømt og talte om det for moren. «Det kan gjerne være noe fanteskap som er kommet for deg», sa kjæringa. «Du må drømme det samme tre netter på rad, ellers er ikke settende.» Men det gikk like ens de neste nettene også. Begge ganger kom den samme drømmen igjen. Han syntes han skulle ut. Så vasket han seg da og dro på seg munderingen sin og gikk opp i kjøkkenet på kongsgården. Det var enda dagen etter at kapteinen og løytnanten hadde dratt av sted. «Gå du hjem igjen», sa kongen. «Prinsessene henger nå vel for høyt for deg. Så har jeg gitt ut så mange reisepenger, så jeg har ikke flere igjen i dag. Du får heller komme igjen en annen dag.»